Hei, jeg heter Christian Glever, er 17 år gammel, kommer fra Re I Vestfold og syklist ved NTG Kongsvinger. Det beste jeg har opptatt til nå en andreplass I Ringerike Grand Prix 2016. Forbildet mitt Edvald Boasen Hagen. Han en fin fyr og bra på mange ting. Største eiergjengen min mutteren og fatteren og broderen som gjør det mulig at jeg kan drive med sykling. Mitt fremtidige mål å bli proff.